Det en stor dag I dag. Det en dag som fylt av både glede først og fremst. For å få lov til å se på denne nypremieren av en av de få stykker som vi kanskje kan kalle samiske klassikere. Den ble første gang vist I 1994 da Haukur satte den opp. Vi fikk I dag et gjensyn med dette viktige og sterke stykket som nok har gitt oss alle noe å tenke på. Men det også en dag som fylt av vemod, Haukur, teatersjef og instruktør for dette stykket. På vegne av alle oss som har fulgt både Haukur og Beivars gjennom de 15 årene han har vært her ved teatret, så vil jeg takke deg for alt du har vært med på å bidra med. Det er hans siste stykke som teatersjef, og han har hele veien vist at han tar den samiske kulturen på alvor. Og tenk for den reise du har hatt. Fra Island, den lille gutten på 5 år, som satt på fanget til sine foreldre I Nationalteatret på Island. Det var et japansk teater som han ble da tvungen til å se. Og han ble så fascinert. Han ble så fascinert over kostymene, estetikken, bevegelsene, alt sammen. Og han tenkte som 5-åring, det der vil jeg også holde på med. Det var da teatersjefen I han begynte å vokse. Instruktøren I alle fall. Det brakte han senere til Island, der han også lærte seg islands. Til Japan, mente jeg. Japan. Takk. Litt stresset her. Det brakte han jo senere til Japan, der han også lærte seg japansk. Og ikke minst lærte seg og ble inspirert av den japanske scenekunsten. Så brakte reisen han videre til Norge, der han lærte seg norsk, før han da kom til Sápmi og lærte seg samisk. Og etter 15 år ved teatret, og utifra nettsiden, som for øvrig veldig fin, jeg anbefaler alle å gå inn der og se, så kan jeg regne ut at du har antagelig hatt en rundt 20 premierer som du har vært instruktør for. Her, ja. Ja, utifra det jeg klarte å telle på nettet. Og Haukur, han har bidratt til så mye. Han har bidratt til at Beivars har fått en kunstnerisk identitet, både gjennom den visuelle stilen, det visuelle formspråket og estetikken som han så opptatt av. Og han har gitt det samiske folk fortellinger som vi kan speile oss I alle fjordhold og små plasser der det bor samer, der de kan høre fortellinger på sitt eget språk. Han har ikke minst bygd viktige broer mellom det samiske og det norske, noe som flere Brage-nominasjoner har vist. Og ikke minst så har han vært en forkjemper for å få samisk kultur, eller for å synliggjøre den samiske scenekunsten ut I verden. Det stykket som vi har sett nå I dag, det synes jeg på mange måter gjenspeiler det kunstneriske du står for. Du har vært veldig flink å løfte kvinneskikkelser frem gjennom tidene. Du har også vært modig å ta opp tabubelagte tema, som har skapt noen diskusjoner, og som har gitt oss alle noe å tenke med. Du har også vært en foregangsmann for å stimulere til ny samtidsdramatikk. Du har utfordret samiske forfattere til å utvikle sitt språk. Du har utfordret samiske musikere og skuespillere, ikke minst. Og for et ensemble du har fått med deg. Jeg synes dette var et visuelt fantastisk skue å få lov til å være med på. Og ikke minst musikken, Frode. Det viser for den kvaliteten du står for, og for en sterk kunstnerisk integritet du har. Jeg har lyst til å takke på vegne av oss alle, tror jeg, her I kveld, for all den stoltheten og du har gitt oss, og det vi har fått lov til å være med på den reisen gjennom deg. Du har bidratt til veldig, veldig mye, og det skal du ta med deg hvor hen du går. Så kan det jo hende
at når han går over I pensjonistenes rekke, at han blir et slags spøkelse her på huset. Men I så fall så tror jeg han blir verdens snilleste spøkelse. Han raus, ydmyk, vennlig og varm. Og han kommer nok alltid til å minne oss på hvordan vi skal gå ut på scenen. Det kommer vi alle til å tenke på. Gratulerer, Haukur, med dagen, og jeg ønsker deg lykke til videre I pensjonisttilværelsen, men jeg håper at vi får se deg igjen her. Vær så god. Jeg vil benytte anledningen til å takke dere som sitter der I salen, dere som har støttet teatret gjennom alle år, og alle dere der ute som har kommet og sett forestillingen. Det jo dere som bærer oppe Beaivváš. Uten dere så hadde ikke vi kommet noen vei. Så takk for disse 15 årene, takk for all støtten, og dere viser at dere glad I Beaivváš. Og så takk til alle dere, alle. Men det får jeg senere, takk dere ordentlig. Og Lene, takk for noen fantastiske ord. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Tusen takk.